Ja, vi er på vei ut av byen med Honda E, og det er nettopp i byen denne bilen trives aller best. Den er liten, og den har ikke minst en svingradius som er ekstremt praktisk. 8,6 meter trenger du for å snu denne bilen rundt. Noe av grunnen til det ligger i at den har bakhjulsdrift, så det ikke er noen drivaksler som forstyrrer styringen foran. Vi har nå tilbakelagt ca. 600 km denne retesten av Honda E. Dette er en modell som ikke har solgt mer enn 400 eksemplarer i Norge siden introduksjonen for 2 år siden. Vi testet den også i april 2020. Og man kan vel si at grunnen til at denne bilen ikke selger bedre, først og fremst er at den ikke har all verdens rekkevidde, samtidig som prislappen er relativt frisk. Jeg vil vel påstå at den nærmeste konkurrenten her, det er Mini Cooper SE. Den er enda sprekere med sine 184 hestekrefter maksytelse. Noe dyrere også, men Hondaen med sine 154 hestekrefter eller 113 kilowatt er ganske frisk. Du har også muligheten til å bruke et sportsprogram for å få ut maksimalt av maskineriet. Batteripakka den byr på 35,5 kWh brutto til kjøring, og av det så har jeg kommet fram til at ca. 29 er tilgjengelig til kjøring, som er et ganske lavt tall. Jevnt over i denne perioden, som da skjedde i vårlige temperaturer, så har vi hatt en rekkevidde på en 18-19 mil, 180-190 km, som i vår tid ikke er all verden, opp mot en prislapp på 280 000 kroner. Så først og fremst så er dette en bil som byr på andre egenskaper. Primært utseende som du enten elsker eller hater, eller kanskje noe midt imellom. Et interiør som veksler mellom retro og moderne, med en stor berøringsskjerm som i prinsippet går over hele dashbordet. Det er kanskje den beste kameraspeilløsningen jeg har sett til nå, for eksempel bedre enn Audi e-tron. Rett foran her så er det de standardtinga, det er speedometer som viser fart, og det er tripteller som gir for så vidt all vesentlig informasjon om rekkevidde gjenstående, snittforbruk av strøm, og hvor langt du har kjørt. Og så må du da gå inn i en annen meny for å finne gjennomsnittsfarten du har kjørt med. Men siden batteripakka ikke er av de aller største, så innebærer det også at man ikke trenger å anstrenge seg så veldig mye for å tømme bilen før en ny ladeøkt, så det er det vi er på vei til å gjøre nå. For å åpne ladeporten trykker vi inn her. Kan diskutere så praktisk det er å ha ladeporten her, men sånn er det i hvert fall. Sist vi prøvde så var ladefarten vesentlig sprekere enn det her. Da var vi oppe i 50 kilowatt drøyt. Nå har ikke bilen blitt plaget like mye, og dermed så ligger vi også vesentlig lavere på hastighet, 43 kilowatt omtrent her. Så den ladeøkten der, den tok bortimot 40 minutter. Og endte opp med en gjennomsnittseffekt på svært magre 28,5 kilowatt. Når det gjelder plassforholdene i Honda E, så er de relativt romslige til bein, og det meste er det ikke mye forstyrrende elementer under dashbordet. Du kan justere rattet noe i dybden, og selvfølgelig i opp og ned, som er praktisk. Du finner gir i midten her, drive, neutral, revers og park. I tillegg så har du valg av kjøreprogram, enten normal eller sport, og elektrisk håndbrekk. Og når jeg setter meg inn bak meg selv, så er konklusjonen at dette kan jeg for så vidt gjøre på ikke så alt for lange turer.
selv om jeg da har litt klaringer, så jeg kunne vært noe større enn de 1,75 som jeg faktisk er. Tipper en standard på 1,80 er kurant. Avstand til taket, den er også grei. Ikke noe mer. Hvis du er høy, så blir det fort trangt i baksetet her. Aller bakerst i bagasjerommet, der er det ikke mer enn 171 liter bagasjeplass. Ganske grunt gulv her, og ikke langt inn heller, og hjulhuset tar en god del i kantene. Når vi løfter opp det gulvet her sånn, så kommer originalskiltene til syne, og ja, det er noen få liter plass til annet her sånn. Det er varseltrekant og en pumpe til å få litt ekstra luft i hjula ved behov, hvis det skulle gå tom. Men bakerst her, ikke så veldig imponerende dersom du skal på langtur, så det igjen understreker at dette er en bybil. Vi har kjørt mye på motorvei og landevei, men det var den litt tilfeldige deltagelsen i autoslalom på en trang go-kart-bane som virkelig fikk fram de beste egenskapene i denne bilen her. Den har gode kjøreegenskaper, rimelig direkte styring med disse gode sommerdekkene fra Michelin på, Pilot Sport 4, som står godt til bilen. Gir ikke nok en god del veistøy, men det får man ta hvis man ønsker å få bilen mest mulig tight. På go-kart-banen så var det helt tydelig at denne bilen var sitt S. Det er ikke så ofte folk er der, men vet i hvert fall at kjøreegenskapene er der. Så skulle jeg egentlig bare ønske at bilen hadde 10-15 kWh mer batteripakke, for da hadde den plutselig blitt mye mer aktuell for flere.